Hei! Oi. Julian, jeg har startet video. Ja, jeg skal spille Skywars. Jeg vet det høres dum ut, så Julian, jeg vet ikke. Hæ? Hva sa du? Jeg har startet video. Ja. Åh, oh, shit. Oi, oi. Det legger en del. Du, det legger så fort for meg nå. De pleier ikke å gjøre det. Det er fordi du, hvis du er en sånn Skype-chat med en som spiller Minecraft, så legger det. Hva gjør det alltid da, eller? Ja, det legger alltid da. Hvis du ikke har grannet da. Hvis du har grannet, så legger du ikke. Ja, det er bare jeg som bruker det, og det er 5G, liksom. Ja, da, det er fordi du skyper. Ja. Nå er det sånn, jeg husker ikke hvordan jeg fikk ut de greiene der. Sånn, sånn. Nei, jeg husker det ikke. Der. Så setter stone feil også. Hæ? Og så er det ikke så kalt det her med stone. The parkour. Parkour begins. Her. Men, jeg bruker Minecraft 1.9. Jeg kan egentlig bruke 10, men jeg vet ikke helt hvorfor jeg gjør det. Julian? Hæ? Er tilbake når det har startet. Det er kanskje borte i sånn halvtime nå, kanskje? Ja, nå er jeg tilbake. Fordi nå er jeg inne. Ja. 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 Gull. Oi, jeg fikk diamantsverd. I en sånn gullgrøn. Det var dumt. Det var ikke dumt. Skjønner ikke tull, du. Jo, jeg skjønner. Åh, det er jo greit for noen å lage trapper av sånn der, da. Hæ? Ava, hæ? Nei, man... Hvis man, man kan finne sånne blokker, så kan man gjøre det til sånne fine blokker. Ja, stein, ja. Hva skulle jeg nå? Jeg har fire sånne. Sånn. Oi! Hoster som en gris. Nei, tulla. Og skjeletthodet, det synes jeg er kult. Oi. Du kan ikke se musepekeren min. Ja. Seriøst. Ja, jeg dør. Hæ, hva er det her? Kult! Det er en kart. Ok. Jeg er tilbake i en ny runde. Nå er jeg tilbake. Installer noe sånn. Du trenger ikke ha mer enn 10 minutter. Det kan du bare fikse etter hvert. Jeg trenger ikke ha noe lenger enda. Jeg kan fikse etter hvert, men... Åh, det er monster. Ja. Sko... La... 1,11 min. Det er ikke mye, ikke sant? Det er jo skikkelig, herregud. Men... Åh... Forlat denne siden. Jeg kan ha det. Tilfelle. Forlat denne siden. Ja da! Hva er det du driver med? No! Seriøst? Skal du ikke laste ned, eller hva er det som skjer? Jo, men... Jeg trykker på no her. Livet. Legger det for deg, eller hva er det som skjer? Ja. Jeg tror det legger. Eller er det bare du som trykker feil? Hva er det KB betyr? KB? KB?
Ja, det er en slags megabyte, gigabyte. Det er sånn byte. Bare mye mindre. Det er den minste byten som går. Det er mindre enn megabyte. Det er det som er under megabyte. Hvordan avbryter den der greia der, var det? Skal du avbryte nedlastningen? Ja, når du får bruke, kan du bli druet sammen på YouTube på Minecraft, da. Sånn som Bye Bye Hygge og Newbark. Det har vært kult, men de er mye bedre enn oss, da. Å, herregud, jeg har ikke Windows 10 engang på den PC-en, jeg har Windows 9. Er det så farlig, da? Jeg har ikke oppgradert til Windows 10 nå, for det er ikke så lyst. Jeg skal gjøre det etter hvert, men... Jeg har Windows 8 nå, jeg. Men det er fordi jeg ikke har... Jeg tenker ikke mer over det, jeg synes ikke det er så viktig. Jeg synes det blir bedre hvis du oppgrader. Ja, ja. Jeg kan sikkert gjøre det. For det kommer alltid opp når jeg slår den på. Men hvor mye plass har jeg på PC-en nå, da? Jeg har en terabyte. Ja! Yes, nå fikk jeg sånn ekstra liv. Jeg haka egentlig feil, for jeg pleier ikke å ta det, fordi jeg kan miste liv. Sånn. Nå er Windows 10. Og så kommer... Å, der skal går det så raskt, raskt nå? Last ned, Windows 10. Jeg har blandet, eller? Ja, men så fort kan det ikke mulig. Denne PC-en... Oi! Jeg kan ha 905 GB. Du kan ikke oppdatere mens jeg snakker med deg, skjønner du? Jo. Ikke så dum. Men... Etterpå går... Nei, du skjønner ikke hva jeg mener. Så var det den installeringen av cammen, da. Her tar det så lang tid. Skal du bare være... Hæ? Må du gå nå? Ja, snart. Bandicam installer nå. Og last ned nå. Kjør. Hæ? Vent litt da! Du skal gå, ikke sant? Mhm. Den videoen her stopper snart uansett, så... Jeg skal bare sjekke opp at prosenten går oppover. Jeg tror den gjør det. Ok, da går vi til midten. Eller... Bygger oss til midten. Nei. Nei! Sånn! Nei! Han falt ikke ned. Mange piler, tre... Det er ikke mange. Jeg håper han ikke har bue. Han skal skrive opp og lage bue, han. Ja! Ja, da vent litt! Når er det du kommer tilbake fra, ops? Ok, vi tar sjansen. På å bygge oss mot midten. Håper han bare at han ikke har bue. Hvorfor? Ok, han hadde bue. Han bare prøvde å lure oss. Tusen takk for... Ja, jeg må si ha det. Tusen takk for at dere så på. Abonner og like hvis dere vil ha mer. Ha det. Bra.